Tom Jonsson. Oskar Heimark. Ja, nå er vi på Møllo i Vestre Vindesvåg. Hva slags plass er ditt da? Det har vært sagbruket for gammelt av, litt lenger inne her. Og så i 1928 så bygde Nils Vindes da den her Møllo. Med rørgata ned, og så er det da aksling inn, og så er det en hel del hjul med reimer som går til forskjellige ting. Drift av forskjellige ting. Møller og ovnene og sagbruk. Hvor lenge var det drift på denne Møllo? Til 54, mener jeg. Sånn av og på da. Og da molen kodden som var dyrka her, hvor mye koddendyrking var det her da? Det var ikke så veldig mye i Østervoll, men det kom en del fra Fitjar. Sør delen av Hufterøy og en del av Selbjørn hørte til Fitjar. Ja, men nå er det base for kystlaget, og nå har det, hva har det her? Det er her vi har to båter her, og så har vi en del utstyr. Og så bruker det huset nå som aktivitetsbase, ja. Og hva slags aktiviteter? Ja, det er forskjellig, tauverk og litt dyking, kaffedrikking og det er sånne kystlagsaktiviteter stort sett. Det er mye brukt som badeplass om sommeren. Det er ikke så mange plasser i Austevoll som er langgrunt, så det passer veldig fint til familier. Og, ja. Så vi får folk som kommer og griller litt og koser seg en sommerskvend. Da. Det hører også med til kystleie, så det er en sånn utleie, så folk kan komme over natta her, 50 kroner per person per natt, kjempe deal. Det er bare å ta kontakt med kystlaget da.